Skudd kommer! Bom, ett mot skott! Jente? Nei, ikke jenta. Fitt, ass. Tøm våpen. Fyrvål! Det tømt. Fyrvål! Få blegen hit! Skudd kommer! Det tomt! Vi kan hente siste granaten i vogna! Nei, vi har jo fire her! En i vogna! Kjørt bort! Skudd kommer! Good cover. MB 130 meter. Tre granater. Ild på kommando. Thank you.
M40-40! M72 her. Rett frem, 150. SPV stilling, ildfri. Rett frem, 150. SPV stilling, ildfri. Skudd kommer!